Jeg heter Anniken Røsand, er 17 år og kommer fra Bergen. Jeg er alpinist ved NTG Geilo. Det beste jeg har oppnått til nå er en tredjeplass i et FIS-renn og 4 junior 1 pallplasseringer. Mitt forbilde er Bjørnar Netland, for han har vist at det er mulig å bli veldig god på ski selv om han er fra et snøfattig sted som Bergen. Min heiagjeng er venner og familie. De støtter meg og gjør det mulig for meg å drive med idretten. Mitt mål for fremtiden er å bli så god som overhodet mulig og være med å kjempe helt i toppen.